Cecilie Nordberg, du har akkurat holdt et veldig tankevekkende og rørende foredrag på Ropdagen om din avhengighet. Mm-hmm. Kunne du sagt noe veldig kort om hvordan din vei inn i avhengighet, hvordan var den? Det har jo egentlig handlet om at jeg har hatt det vanskelig følelsesmessig, og at rusen ble en strategi til å håndtere og regulere de følelsene som var vanskelig. Så veldig kort oppsummert. Ja. Hva vil du snakket i foredraget din om hva kjernen i din avhengighet er. Hva vil du si det var? Det vil jeg si handler om det ønsket om å regulere egne følelser. Så det handler om å regulere det indre med noe ytre. Mm. Kan du si noe kort om din historikk? Altså, var dette noe som pågikk en kort stund eller lang stund? Dette var noe som pågikk i over cirka 10 år. Så det har pågått en god stund. Mm. Men nå har du da vært rusfri i snart 9 år. Mm. Kan du si noe om veien din ut av avhengighet, eller din recovery? Hva var viktig? Ja, det er et ganske stort spørsmål med veldig mange svar. Men det som har vært viktig er jo å ha den der heia-gjengen, at du møter mennesker på din vei som virkelig tror på deg, som tror at du kommer til å få til noe. Og så handler det om å sette seg mål som man klarer å nå, og være stolt av å ha klart å stå i prosessen til målet. Da. Mm. Til klinikere som hører på, hva har du lyst til å si til de som skal hjelpe andre å komme ut av avhengighet? Jeg vil si at det alltid er håp. Ja, det har jeg veldig lyst til å si, og det vil jeg at klinikere skal også tro på selv og vise det, at de også tenker at det er håp. Har det vært noen personer i din historie som har vært særlig viktige? Ja, det har jo vært både familie, men også advokaten min, som jeg hadde i en periode for noen år, eller i den perioden jeg var på vei ut av rusen, og han har vært veldig viktig, en veldig viktig støttespiller som har heia på meg, som har trodd på meg, og som har stått ved sidelinja da, og også hjelpet meg litt å oversette det som skjer, og vært en venn. Jeg opplevde han mer som en venn kanskje, enn som en hjelper, fordi han også tør å åpne litt i forhold til seg selv og sine utfordringer da, eller ja, og sitt liv. Mm. Hvis du tenker tilbake på hva har vært virksom behandling for deg, eller har du opplevd behandlingen som virksom i det hele tatt, og i så fall, hva da? Det er jo litt vanskelig å svare på, fordi i forhold til rus så har jeg jo ikke vært i noe konkret rusbehandling, men jeg har jo vært på avdeling for gravide, og det vil jeg jo si er på en måte litt tosidig. Det er både fokus på det å holde seg rusfri, men så er det jo også fokus på det å bli mamma. Så for meg så har den prosessen vært viktig. Mm. Og også få lov å ultralyd av barn i magen. Og, mm. Tusen takk.